Hallo alle sammen, Sandra her, og nå er vi langt inn i februar, så det er absolutt på tide at jeg gjør en januar-wrap-up. For meg så var januar en veldig bra måned når det kommer til lesing. Jeg leste fem ting, så jeg kan starte med den første av de. Den aller første boka jeg leste i januar, det var Doctor Who, Magic of the Angels av Jacqueline Rayner. Denne boka her, den er ekstremt kort, den har rett over 100 sider. Til de av dere som har litt peiling på Doctor Who, så handler denne boka her om Weeping Angels, som er englestatuer som kun kan bevege seg når du ikke ser på dem. De er veldig farlige, fordi de kan sende deg rundt forbi i tid, så hvis du ikke er forsiktig, så kan du plutselig ende opp i fortiden, som ikke alltid er like greit. Jeg likte denne boka her veldig godt. Den var ikke fantastisk, men den var absolutt veldig lettlest, og jeg likte historien. Så jeg endte opp med å gi den 4 av 5 stjerner. Den neste boka jeg leste i januar, det er Requiem av Lauren Oliver. Dette er den tredje og siste boka i Delirium-trilogien. Denne serien har nå blitt en av mine favorittbokserier, og den siste boka var superduper bra. Frem til de siste sidene så tenkte jeg at dette var min favoritt i serien, men så kom slutten, og jeg likte ikke slutten i det hele tatt. Men starten på boka og hele boka frem til de siste sidene var helt fantastisk. Så jeg ga en 5 av 5 stjerner. Så leste jeg Oddingen av Stefan Bachmann, og denne boka her, den handler om to oddinger, altså to unger som er halvt vetter og halvt mennesker, og de ble hatet av begge rasene. Denne boka her var utrolig bra, det var så fantastisk masse flott med de, karakterene og verdenen var utrolig interessante, og jeg fløy gjennom de siste sidene og hadde bare lyst til å lese mer med en gang. Så jeg endte opp med å gi denne 4 av 5 stjerner, og det er absolutt en av de bedre bøkene jeg har lest. Helt til slutt så leste jeg to tegneserier. Det var The Walking Dead volum 3 og volum 4, og denne endte jeg opp med å gi 2 av 5 stjerner, og denne ga jeg 3 av 5 stjerner. Jeg kan starte med å snakke om volum 3, Safety Behind Bars, og dette volumet her var alt i alt helt ok. Det var ting jeg likte, og det var absolutt ting jeg ikke likte. Altså, så langt så har serien vært underholdende, men en av tingene jeg ikke liker som jeg merket ekstra masse til i dette volumet, det er hvordan kvinner blir fremstilt. Kvinnene i denne serien, de er svage, og de skaper alltid masse dumme problemer, og jeg føler ikke at de har skikkelig personlighet. Det er absolutt ikke sånn alle kvinner er. Jeg synes kvinnene i denne serien fortjener å få mer personlighet, og ikke bare være ting som er der og skaper masse problemer. Fordi det er absolutt sånn de er nå, og det liker jeg ikke i det hele tatt. Rett etter at jeg hadde lest denne her, så kommenterte jeg på at volumene hadde blitt verre og verre. Selv om det absolutt var ting jeg likte med denne også, som sagt så var han helt ok. Helt til slutt så leste jeg jo volum 4, The Heart's Desire, og dette volumet er min favoritt blant alle de 4 jeg har lest til nå. Jeg har fortsatt en del problemer med hele serien, men de forekom ikke like ofte i dette volumet, og dette volumet var i alle fall absolutt mye bedre enn volum 3, så jeg endte opp med å gi denne 3 eller kanskje 3,5 stjerner. Absolutt et bra volum, men jeg tror ikke at jeg kommer til å fortsette på serien. Så det var alt jeg leste i januar. Jeg begynte ikke på noen nye tv-serier, men i løpet av den første uka så jeg ferdig alt av Agents of S.H.I.E.L.D., så nå må jeg vente frem til mars på nye episoder. Og resten av måneden så jeg bare videre på Arrow og Flash, som fortsatt er helt fantastisk. Men ja, det var alt jeg leste og så i januar. Fortell meg gjerne hva du har lest eller sett denne måneden nede i kommentarfeltet. Og utenom det så snakkes vi veldig, veldig snart. Ha det bra!